Da skal vi til USA igjen. Det faktisk opptatt vi av USA I dag. Men altså I vår serie om nordmenn bosatt en gang til. Mm. Om nordmenn bosatt I USA. Så skal vi besøke en blid sørlandsjente som bare ble der etter at hun kom dit for over 20 år siden. Say hello to Norway. Where are you guys coming from? From Norway. Norway? Yeah. Woo! All right. Enjoy your stay here. Yeah, thanks. It's very great. Just keep going on this road and you hit the freeway. Is this a school bus? Yes, sir. Well. Oh, yeah. This looks like we got it. All right. Have a safe one. Ciao. Bye-bye. I'm not sure what the problem is, but I guarantee you Vinny's not the answer either. Oh, he's not. I think the best thing they've done is pick up Eric Zier from Georgia. Yeah, but he's not right away. Yeah, he's not ready right now. That's right. He's not right away, but hey, listen. In football, I'm sorry, Cleveland, they could lose 28 years in a row and then go into a slump. It's all right with me. I'm a Steeler till the day I die. Hei, hei. Vi ute og løper sammen med Lillian Müller her. Vi har Stillehavet på høyre side I solnedgangen, så det vel på tide å stå opp hjemme I Norge nå. Vi skal høre hva tidligere Playboy-modell driver med nå for tiden. Hun har vist kroppen sin 29 ganger I Playboy, og har vært forsidepike ved 9 utgivelser siden Mannebladet første gang brukte henne I 1975. Hun var også kjæresten til sjefen selv, Hugh Hefner, I 10 måneder, og fikk smake hvordan det var å leve I sus og dus. Det var ikke nok for meg altså, å ha en rik boyfriend, og ha masse penger I banken, og kle med tøffe klær, og you know, ha parties med alle de her filmstjerne. Det var I grunn ikke det jeg hadde lyst til å gjøre, altså. Så jeg gikk jo fra han på grunn av det. For jeg var ikke interessert I det livet der med han. Men du har likevel hatt noen comeback I Playboy, eller? Ja, du har jo hatt comeback, det ene comeback etter det andre over året. Ja, det siste jeg gjorde for Playboy I fjor. Da var jeg med I Fabulous 40s Playboy-video. Har den gått med nu I Norge? I don't know. Nei, så det det siste jeg gjorde, altså. Så betyr det at du har egentlig ikke brutt helt med det? Nei, altså, hvis de betaler med store nok penger, som de som regel gjør da, når jeg med på noe, da tar jeg som regel tilbud, fordi at hver eneste gang jeg med, gjør noe med Playboy, så det veldig fint fotografert. Og jeg regner som så det at om du 20 eller 30 eller 40 eller 50, det ikke noe med saken å gjøre, så lenge du tar godt vare på deg selv, og du ser godt ut. Så det at det, for det med 44 år, det, for meg har ikke noe med saken å gjøre å være nagenmodell eller ha klene på. Men det bare det at jeg kommer så mye inn I det med helse, at jeg har liksom mistet noe av interessen for det, altså. Men det ikke det at jeg skammer meg over det, det ikke derfor jeg ikke gjør det lenger. Så hvordan kom du deg inn I helse, da? Altså, når jeg var da 27 år, etter alt det hadde skjedd, all the glamour life, you know. Jeg hadde en, sånn en stemmebrukslærerinne, som en dag sa til meg, du, jeg kan ikke undervise deg lenger på grunn av det at du alt for deprimert. For hver dag så var jeg enten deprimert, eller jeg var angst, og jeg hadde mye sånne problemer, psykiske problemer altså faktisk. Så det at, da sendte de med, den damen meg til en sånn en ordentlig, mest avanserte holistisk lege her I Los Angeles da. Og da studerte jeg med han I de neste par årene, og jeg brukte faktisk resten av lommepengene mine. Lillian hevder selv at hun aldri har gjort noe kunstig med kroppen, men at det en sunn livsstil og riktig motion som gjør henne fremdeles aktuell for Playboy. Denne oppskriften deler hun så gjerne med andre I en helt ny bok hun selv nå har skrevet. Når en blir eldre, så må en trene for å holde mavemuskulaturen I form, særlig hvis du har hatt en unge eller to da, ikke sant? Så. Skal jeg prøve å holde? Ok. Å, det bløtt her. Det bløtt. Ok. Oh, I'm getting right, but you know, det okay for meg, altså. Jeg gjør ikke noe med blabber, for jeg kan ta med de klærne jeg kommer hjem, altså, okay? So, what you do your sit-ups, you know? It's okay. You're gonna be a sport. You have to be sånn sporty, you know? Okay, see? Jeg tar altså angriper, hvis jeg har en negativ tanke, sånn som sier, å, jeg så trøtt, å, Gud, jeg så trøtt. Så sier jeg til meg selv, absolutt ikke trøtt. Jeg føler fantastisk. Men en ting til som jeg ville si der med det, at jeg kurerte deprimasjon og angst og sånn med levemåten min, og tankegangen min, men med bønn, altså faktisk, den kontakten med Gud. Så det at folk sier, ja, men du jo sånn nagenmodell, du kan jo ikke ha noen kontakt med Gud, det jo synd å gjøre sånn, ikke sant? Jeg tenker, jeg har aldri hatt noe dårlig samvittighet at jeg har tatt av med klene I Playboy, for eksempel. Det eneste gangen jeg har begynt å føle meg negativ om det, det hvis en venn, en mannlig ny venn, har sagt, du har tatt av det klene I Playboy, da har jeg begynt å
De vil at jeg skal bli skyldbetunget, så ikke jeg skal gjøre det igjen, for de liker det at deres venninne gjør det, men de kan kjøpe bladene seg på andre jenter, ikke sant? Når jeg sier at jeg ber til Gud, det er faktisk... jeg ber om, om hjelp i hverdagslivet mitt, i alle de tingene. For eksempel hvis jeg gjør et radio-talks-intervju, eller jeg kommer her og gjør et intervju med det, så har jeg en sånn en samtale med Gud før jeg går, skjønner du? Da sier jeg, nå må du hjelpe meg, for det er jo veldig mye jeg skal ha sagt, og det er jo veldig liten tid å si det på, ikke sant? Hjelp meg til å få sagt det som er veldig viktig, slik at jeg kan hjelpe et eller annet menneske som er der ute og ser på deg, ikke sant? Så jeg kan inspirere.